Hei og velkommen til denne tutorialen på GIMP. Når du skal velge bildestørrelse, tar du bredde 640 og høyde 400. Når du har fått opp det, hold inne i kontroll og skroll på musa for å endre størrelsen på det du jobber med. Så går du til det vinduet som heter Layers og trykker Ctrl V for å få en ny layer. Så høyreklikker du og velger to nye layer. Så går du på vinduet som heter Toolbox og velger denne tingen som nå er markert med blå. Så kan du flytte opp på en layer du har lyst til å flytte på. Så kan du velge den jeg holder over nå for å justere størrelsen på layeren. Så justerer du sånn som du vil ha det. For å endre fargen på bakgrunnen, trykker du på den som er et malingsspann. Så kan du trykke på den svarte eller den hvite, og du vil få opp noe som ser sånn sett ut. Da kan du velge selv hvordan du vil ha det. Når du er ferdig, så trykker du på OK. Hvis du for eksempel trykker på noe som er blått, så blir alt det blå om det her rosa eller hvitt. Så hele bakgrunnen blir ikke rosa. Da må du viske ut hele bakgrunnen og velge på det hvite. Velg tryllestaven for å markere et felt med farge. Når du har gjort det, så kan du bare trykke på Delete. Ofte så vil det jo komme at du skal klippe ut en person fra et bilde med for eksempel en skog bak, eller noe sånt. Og da er det ikke alltid at du bare kan, da kan du jo ikke bare trykke på tryllestaven og ta en farge. Så kan du for eksempel bruke den lassoen som jeg velger nå. Men da bruker du selvfølgelig mer tid. Jeg skal bare vise hvordan du gjør det. Og da kopierer du den. Og så paster du den som en ny layer, og så deleter du den gamle layer. Så samme kan du gjøre med den her, nå viser jeg at du kan bare delete den, men du kan selvfølgelig gjøre begge deler på begge greiene. Pinpetten funker med at du tar den på en farge som er på bildet. Du trykker på den fargen, og så ser dere at den du trykker på, den fargen får du da. Hvis du skifter tilbake til malerkosten, så får du den, som jeg viser da med musen. Så kan du velge den her. Trykk på layeren, og du kan bare justere selv. De her bruker man egentlig aldri, men hvis dere vil vite hva det er, så bare skriv i kommentarfeltet. Så går jeg på Google og velger et nytt bilde jeg skal ha på bildet mitt. Og adder det som en ny layer. Alltid høyreklikk på layeren og trykk på to nye layers. For å fjerne et markert område, så tar du tryllestaven og trykker ut forbi bildet. Som dere ser nå, så har jeg svart på begge sidene av fjeset, som er fra det gamle bildet. Det jeg tar da, det er visk, og jeg er på det gamle, når du er på det gamle layeret, som jeg ikke gjør nå da, for jeg feiler, for jeg glemmer det av og til. Da gikk jeg på det gamle layeret, eller det layeret som jeg skal fjerne på, og viske ut det som er svart på utsiden. Pekefingeren gjør sånn at du kan dra et bilde utover, eller blurre da, sånn som jeg gjør nå. Så hvis for eksempel det er en person som ikke ønsker å være med på bildet, eller om du har, eller hvis du, ikke bare til thumbnail da, men hvis du skal bruke dette til arbeid, og skal fjerne ansiktet, så bruker du blur, så blir det, sånn som dere ser her. Nå fjerner jeg bare sånn raskt litt av kroppen, i tilfelle for eksempel det har vært tre foran, eller et eller annet sånt, eller vært en liten ting som var bøgget. Da kan du dra ut for å lage en fin igjen. Når du har malerkosten og trykker, så maler den helt vanlig. Og du kan også ta og vege vekk malerkosten etter du har trykt, og holde inn i skift og trykke. Når du har gjort det, så vil du se sånn som jeg får opp nå, en bein linje. Og det blir mye beinere da, selvfølgelig, enn hvis du bare drar sånn som jeg gjør nå. Dette er selvfølgelig slow motion. Nei, etter jeg har redigert det. Nå snakker jeg. Jeg snakker over et klipp som jeg ser, så det er litt vanskelig å snakke. Når du trykker på A-en på toolboxen, så kan du skrive, helt normalt, bare trykke på det layeret du vil skrive på. Og du kan også endre farge, men det funker jo ikke. Det er for grunn av at du må alltid, uansett hva du skal gjøre med teksten, så må du markere den når du er inne på denne teksten. Nå ble den rød. Markere teksten, og så kan du endre størrelsen på teksten. Du kan også endre størrelsen på teksten med den vanlige scalen som du bruker på vanlige layers. Du kan ha teksten i fetskrift, kursiv, understreker og sånn strek på midten. Men jeg skal ikke ha på det. Sprayen funker litt som en spray, eller sånn taggebox, så når du sprayer første gang, så kommer det ikke like mye som gjerne hvis du sprayer mange ganger.
Denne her brukes til å gjøre noe lysere, eller endre på kontrastene da. For eksempel hvis det er veldig mørkt et sted på et bilde, og du har lyst til at det skal bli litt lysere, så kan du bruke det. Men jeg tror aldri jeg har fått bruk for det, så ja. Trykk på Ctrl S for å save selve GIMP-prosjektet da. Og trykk Ctrl E for å lagre selve, liksom, bildet da. Eller eksportere det da, så det heter. For å endre miniatyrbildet eller thumbnailen da, så trykker du på der jeg holder nå, og finner bildet, hvor enn du har lagret det da, når du tar Ctrl E da, for å eksportere det. Så søker jeg på video om GIMP, som jeg kalte den da. Det er åpne for å få det som et miniatyrbilde.